effektive. Du tør om din oppsummering av den første kampen etter ferien. Veldig mye som er bra i dag, men vi får en leksjon i effektivitet og godt angrepsspill i de periodene Stabæk får tid og rom. Og til slutt så ligger vi under 2-0, det ser ganske mørkt ut. Vi har et håp om det, men vi klarer liksom ikke å få ordentlig tak på og skape store nok sjanser. Det så jo mørkt ut når det var 5-6 minutter igjen, men det gir all honnør til gutter som fortsetter å male på. I dag til en forandring så spiller vi ganske lurt på slutten. Ikke bare at vi har presset, men vi tar med bredde, vi får masse gode innlegg fra sidene og får til slutt betalt i 2 år etter mål og et veldig kjærkompet poeng. Altså, hva er det med Start og det å ta poeng på slutten av kampene? Det har jo skjedd flere ganger. Ja, det er ikke det greit. I dag roter vi det litt til for oss, føler jeg. Spesielt første fem av andre unger, der er vi fryktelig gammelige. Så til slutt ser det ut som vi har tapt det og gjør det vanskelig for oss selv. Men jeg tror vi er godt trent, og ikke minst har vi fått troen på at vi kan komme tilbake igjen i slutten av kampen. Og den troen blir vel ikke mindre etter det som skjedde i dag. Men Kenneth hadde jo noen gode redninger som, ja. Ja, det er helt rett. Han dro frem noen S der når vi trengte det som mest. Så vi får takke han for at det var i hvert fall litt spenning i kampen igjen når det var 10 minutter igjen. Hva gjorde de byttene vi gjorde i forhold til kampen? Vi vet jo det at vi spesielt inne i boksen blir mer farlig med både Mats og Bernt på banen samtidig. Men for å demme opp mot det som Stabæk kanskje er aller best på, det å kombineres gjennom i midten av banen, der vi fikk rundhjuling når vi var oppe, så trengte vi Geir Ludvig litt å tette rommene foran de to midtbanespillene våre. Og måtte velge sånn i dag, og alt i alt så synes jeg det funket bra, men vi blir farligere i boksen med Mats. Han kommer inn og gjør noen veldig gode involveringer og er nære på et par anledninger. Så synes jeg både at vi får inn Christer der med løpskvalitet og litt sånn friske bein og godt mot, og er med og skaper mye på venstresiden på slutten der sammen med en Branko som gjør en god kamp. Hvilke forberedelser gjør dere altså nå? For neste kamp, hva er det dere kommer til å terpe på trening? Ja, nå skal vi jo til Molde og prøve å ta rotter på de oppe i Molde. Men det som blir fint utover høsten på mange måter, det er at vi får færre midtukekamp, altså vi får gode treningsuker mellom hver kamp. Og da blir det å holde et meget høyt treningsnivå, være etter gutter hver eneste dag på trening. Så vi holder oss sharpe, og så får vi reise opp der og spille spillet vårt og håper at vi kan være litt skarpere i den siste delen av spillet, altså mer effektive når vi angriper 16 meter til motstanderen, for der var vi for sløve i dag. Takk skal du ha. Ja, Jesper, dine oppsummeringer i kampen her. Jeg tror det var gøy å se på for publikum. Vi har åpnet bra, og så synes jeg vi kjører første gang, i hvert fall i begynnelsen, og fortjener å score, og så åpner vi dårlig andre, får to drittmål imot oss, men så klarer vi igjen å komme tilbake på slutten, og utrolig moro og utrolig støtte fra menigheten og fra resten av stadionet, og det er fyrverkeri på tribunen på slutten, og da er det gøy å løpe ut på det. Du var farlig nære flere ganger til å score i dag. Når kommer den første scoringen? Nei, ja, det er vanskelig å si. Det er på tida nå snart. Nå har jeg vært nære, og dommeren ville det ikke sist, så for å sette 3 mål mot Molde da, så slår vi de. Da er det en avtale? Det er en avtale. Yes, fint. Takk skal du ha. Okay, Christian Bolanus. First of all, thank you for a nice goal. Can you tell us about the game? Oh, thank you. I am very happy for this goal, because it's very important for me and also for my team. Today is very difficult game. The first half is very good, but the second half lost 2-0. The score 2 goals in the last 5 minutes is very good. We have a lot of chance in the first half. Yes. Maybe the team have more precision in the last pass. Yeah. Every game I try to score, but I try to work hard for my team.
today I score again, I am very happy. I have very good confidence for the next game. We are also very happy, thank you.